Kjære deltakere, så lett er det altså å gå videre i siste mann ut, men så lett er det også å ryke. Og neste mulighet er kun få minutter unna. I den svarte boksen vil det alltid ligge en gjenstand som er knyttet til neste konkurranse. Og Mario og Mia, dere kan få gleden av å avsløre første leder. Ok. Skal vi se. Lokker bare eller hele? Hele. Papirfly! Meg og Mia fikk lov å åpne hintet, og der var det papirfly. Og denne gutten her, den kan papirfly, for han har yngre brødre. Så jeg tror jeg skal få gå det papirflyet mitt ganske langt. Den skal jeg vinne. Oi! Kan jeg se på det? Taktikken i brettingen er jo bare å vise alle hvordan du lager flyet mitt, sånn som jeg gjør det. På tuppen, liksom. Og så skal de få lov å prøve, men jeg har en liten XS i ærmet, og det er å rive bak på vingen, for da flyr han enda lenger. Men det får ikke de andre vite. Yes! Hvem har vel ikke drømt om å få ordentlig luft under vingene? Neste konkurranse er noe samtlige her har gjort en eller annen gang i livet. Men for en av dere blir det likevel det siste dere gjør i siste mann ut. Dere skal brette og kaste et papirfly så langt dere kan. Jeg kan et papirfly som er dritbra, og som er veldig lett å brette, og som kan fly veldig langt, så vidt jeg vet. Så har jeg aldri prøvd å kaste det i en sånn stor hall før, så det kan bli spennende. Dere får nå 3 minutter til å brette det dere mener er det perfekte papirflyet. Eventuelt et fly som kommer seg akkurat over 5 meter. Det er godt nok til å få dere videre i konkurransen. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! 5 meter er langt. Jeg ser ikke så langt. Jeg synes 5 meter er dødslangt. Få se teknikken din. Hva er planen, Joachim? Nei, men jeg kan ikke vise det. Håper at jeg klarer å holde roen. Som er vanskelig når jeg er en homo med dårlige nerver. Bare brette det, og så håper jeg det går rett til veien. Har du en plan? Ja. Har du? Ja. Hva er planen din? Kast den over 5 meter. Kjempeplan. Ja. Kjempeplan. For en ryt. Det var så verstig kast. Vi skal ikke brette på vanlig ark. Her snakker vi papp, altså da kartong, som det heter i gamle dager. Som gjør at flyet blir mye tyngre foran. Og det var jeg usikker på hvordan flyet kom til å reagere på akkurat det. Ja, veldig smalt. Nervene er på plass. 118 i puls forløpig. 118 i puls. Det er alt for høyt for papirfly. Hva sa han? Jeg tror alle som var jævlig glad for at jeg ikke jobbet i barnehage. Vi hadde ikke klart å lære noen noe som helst. Å, fy flate! I første runde er det om å gjøre å kaste papirflyet over 5-meterstreken. Gjør du det, er du videre. De som kommer for kort møtes til omkast i elimineringsrunden etterpå, hvor den som kaster kortest må forlate konkurransen. For en skala fra 1 til 10 så har jeg 10 pluss konkurranseinstinkt. Jeg skal så vinne. Det var så deilig. Tenk hvis jeg slo 39 stykker. Veldig selvsikker på meg selv. Og det er jo fordi jeg har kastet veldig mye papirfly opp gjennom årene. Nå er jeg ute. Jeg er 39 stykker. Dette går ikke. Fy faen, så sur jeg var. Jeg er ganske lugn i det jeg skal skyve flyet av gårde. Så ser jeg jo at Arman har bygd akkurat samme fly som meg. Det går rett i bakken. Han må ha bretta dårlig, for jeg har fortsatt selvtillit. Kaster.
Hva skjedde med det? Det gikk rett av skogen, rett og slett. Ja da. Oi! For et fly! Gratulerer til alle som fikk flyet over streken. Arman, Henrik og Espen. Dere må videre til utslagsrunden. Og håpe at noen i neste pulje møter dere der. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Jeg ser at de andre er så flinke, og de har ganske sånn enkle papirfly. Så begynner jeg å tenke sånn, å nei, nå har jeg laget et litt for komplisert. Men man må bare gjøre sitt beste. Oi. Aldri sett et papirfly gå så kort, faktisk. Så det må jeg bare stå i. Dette nailer jeg. 5 meter er veldig kort. Dette kommer til å gå bra. Jeg var så forberedt på å se det flyet seile av gårde. Så det var egentlig et sjokk at det falt bakken så raskt. Det er en skuffelse, rett og slett. Greia med papirfly er at det er så mye som kan gå galt uten at man aner hvorfor. Så hvis det er litt skjevt, så går det plutselig bare i sirkel. Det hadde vært dumt å havne sånn minus 10 meter. Får tilbake på plassen sin, da. Det var jo det som ikke skulle skje, helst. Kjære Nora, Henrik, Arman, Espen, Stinius og Solveig. Det var bare dere som ikke klarte å kaste papirflyet over 5 meter. Er det flyet som er problemet, eller er det piloten? Dere er nå alle sammen i utslagsrunden, men heldigvis er det jo bare å unngå å kaste aller kortest. Den av dere som gjør det, må dessverre forlate siste mann ut. Jeg heier på alle! Ikke tenk! Det er mulig jeg har stresset litt, og så har jeg brettet den litt feil, for den ser litt sånn misfostret ut foran der. Så det er noe som har skjedd. Oi, så lavt! Nei! Henrik, kom igjen! Heia! Men hva er greia med å sitte så lavt? Oi, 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 oi! Jo, er det er lengre. Er det den som får det lengst? Nora? Ditt fly er foreløpig kortest. Ah! Oh, yes! Jeg gikk akkurat på håret, altså. Kom igjen, Espen. Nå ligger jo Nora helt desidert i bånd der, så jeg tar en sjanse på en liten dytt, så er det i hvert fall ikke hasta la vista meg, men da er det hasta la vista Nora. Det er riktig for Nora nå. Ja. Ja da. Nå trenger jeg ikke engang kaste 5 meter, så nå er det nok greit å bare ta det veldig rolig. Jeg ser andre veien. Ja.
Det var veldig lettende. Tenk å være så nervøs for dette. Det er jo helt idiotisk. Skikkelig nervebrak, rett og slett. Jeg har ikke lyst til å ryke nå. Det er trist at Nora ryker, men det er deilig å slå henne også. Det blir litt trist, da. Det var veldig kort opphold. Det var så nydelige mennesker, så jeg skulle ønske at jeg kunne blitt litt mer kjent med de. Kjære Nora, du hadde sikkert luftige ambisjoner da du kom hit i dag, men det flyet ditt krasjlandet dessverre rett etter avgang. Det samme gjorde dine muligheter til å vinne sistemann ut. Trøsten får være at du ikke endte helt sist. Du ble nummer 39. Tusen takk for innsatsen. Jeg var mest redd for å ryke aller aller først. Så nummer to er jo sånn, ja, det var dritt det også, men i hvert fall ikke først. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!